Alle ønsker jeg velkommen til dette møtet i Norsk Datahistorisk Forening og her hos Teknisk Museum. Dette faktisk det første foredragsmøtet vi har i Norsk Datahistorisk Forening. Vi har jo hatt litt av hvert styremøter og generalforsamlinger og sånt, men nå skal vi da ha et ordentlig foredrag. Oi. Og vi åpent for at vi kan ta spørsmål underveis. Men da, den som skal stille spørsmål må da bare si fra, og så vente til mikrofonen kommer, og så snakke inn mikrofonen, og så vi får det med på lydteipen nå. Så ja, og så har vi en e-postliste i Nodaf. Jeg vet ikke om alle står på den, men jeg kan sende rundt, så kan man skrive seg på med navn og e-post hvis man vil komme på den listen. Så da overlater jeg bare ordet til Pål Spilling. Velkommen hit. Jo, takk for det du. Skal vi se, jeg trenger ikke den, for jeg har mikrofonen på meg. Ja, jeg vil gjerne takke først for jeg har blitt invitert her til å snakke om hva jeg kaller internettets historie. Og som sagt, hvis jeg uklar eller dere ønsker å spørre om noe, så er det bare å sette i gang og spørre. Det jeg har tenkt å snakke om, det er disse tingene her. Det er først et lite sånn, hva skal vi si, tilbakeblikk på kommunikasjonshistorien for å sette internett i det rette relief. Dernest så vil jeg se litt på motivasjonen bak utviklingen av datanett. Se litt på hva et datanett er. Det er mulig at det er kjent for de fleste her. Og hva vi forstår ved et internett. Deretter så vil jeg snakke om hvordan i all verden Norge ble med i utviklingen av internettet, og se litt på norske milepæler. Og så får vi se hva som er hvor mye tid det går med her. Men da kunne jeg også tenke meg å se på noen som jeg føler har vært veldig hyggelige episoder i mitt engasjement. Hvis jeg nå går litt tilbake i historien, så var det vel før cirka 1800, noe sånt nå, så var måten å kommunisere på i den tiden, det var blant annet å bruke vardebrenning. Det hadde varder på fjelltopper, og akkurat hva slags avtaler man hadde, det vet jeg ikke, men når da en varde ble tent, og det ble sett på neste varde, så ble den tent, og på den måten gikk budskapet, det vil si flammen, frem til bestemmelsestedet. De måtte jo ha avtalt på forhånd hva meningen, hva betydningen var av vardebrenningen, men det var en måte å kommunisere på. Og så har vi jo hatt budværere, det kan være fotfolk, det kan være ridende, og så videre. Og man med budbærere så var det jo ofte at de hadde ikke noe skreven budskap. Det var folk som kanskje ikke kunne lese og skrive, så de hadde den meldingen de skulle formidle, den hadde de i hodet, og når den ble gjenfortalt, så ble den gjerne omformet litt for å passe med til budbæreren selv. Og vi hadde semaforering, som ble blant annet brukt mellom fartøy og mellom fartøy og land. I 1837 så klarte Samuel Morse å demonstrere telegrafi over kabel. Og signalet som gikk, det var Morse, det såkalte Morse-alfabetet. I 1876 så demonstrerte Alexander Graham Bell telefonen. Og i 1901 så var det Giuliano Marconi som klarte å formidle et budskap over Atlanteren fra den engelske vestkysten til den amerikanske østkyst. Og i 1925 så hadde vi den første radiokringkasting i Norge. Som en kuriositet så kan jeg nevne at i 1946 så var det utviklet en regnemaskin som ble kalt ENIAC. Den var utviklet på MIT og Harvard.
den veide 30 tonn. Den var bestykket med 18 000 radioer og forbrukte 150 kilowatt når den var i sving. Og den kunne da addere, gjøre 5000 addisjoner per sekund. Så det var akkurat en portabel maskin den gangen, da. Det må man jo si. Utover i 60-årene så kom det diverse publikasjoner som gikk på menneske-maskin, kall det behov. Det var en visionær person som het Licklider. Han var, var professor på MIT. Han var utdannet ingeniør og psykolog, og var veldig interessert i psykoakustiske eksperimenter, og tok da jobb på konsulentfirma Bolt Beranek Newman i Boston, for der hadde de, fikk han tilgang til en PDP. Jeg vet ikke hvilken PDP det var, men i alle fall en PDP-maskin. Og det kommer, jeg kommer tilbake til det straks, det var også flere andre toneangivende publikasjoner. Men Licklider var vel den første virkelig visionære som så på samvirke mellom menneske og maskin. I 68 så startet utviklingen av ARPANET, og jeg kommer også litt tilbake til, jeg vil bare ta fem disse årstallene her, og den utviklingen startet som sagt i høsten i 68, og etter et års prøveperiode med fire noder i dette nettet, så ble det stadig koblet til flere noder, sånn at det dekket da storparten av det amerikanske kontinent, og mange viktige institusjoner var da koblet til. Bare nevne også som en kuriositet at det var i 73, så var det ca. 150 maskiner koblet inn i ARPANET-et. Så det var ikke et enormt svært nett, men det var de institusjonene som da hadde økonomi til å kunne kjøpe inn datamaskiner. De kunne da også koble seg til ARPANET-et. I 1970 så fikk vi mobilkommunikasjon. Det nordiske mobil telenettet, og der har Norge, var Norge en av de ledende nasjoner i å spesifisere teknologien. Og så i 1975 så startet utviklingen av internettet, og den utviklingen gikk da over 5-6 år og ble akseptert som standard i det amerikanske forsvaret i 82. Det som jeg sa var visjonen i nettet her, det var at datamaskiner skulle støtte menneskelige beslutningsprosesser. Og den visionære personen Licklider, han skrev en artikkel som het Man-Machine Symbiosis, og hvor han, og her var det langt fra teknikk, det var ønsketenking, hvordan man skulle koble menneske og maskin sammen, og hvor maskinen skulle på en måte erstatte en del av de menneskelige tankeevne, det var det, og beslutninger. Som sagt, hovedmålet i startfasen, og som var utgangspunktet for å starte utviklingen, det var at det skulle være ressursdeling. Må du huske på, i den tiden der, så var datamaskiner, det var innmari dyrt. Programvare like så. Det var de færreste hadde råd til å kjøpe datamaskiner og programvare. Og da var hele visjonen bak utviklingen, det var
at disse dyre ressursene, de skulle da deles med flest mulig brukere. Så det var egentlig det som var bakgrunnen for starten på ARPANET. Etter hvert så kom jo mikroelektronikken, ble mer og mer utviklet, og resulterte selvfølgelig i at ressursdeling var ikke noe interessant mer, for hver mann, etter hvert, hver person fikk sin egen maskin med en regnekraft som var uten sidestykke, hvis man går tilbake og ser på det som var tilgjengelig den gangen. Jeg kan da nevne et eksempel på ressursdeling. Da jeg jobbet på FFI og begynte med disse tingene her i 75, så hadde jeg en datamaskin i naborommet til mitt kontor. Men det var ingen terminaltilkobling, ingenting. Men jeg var koblet til nettet. Så det jeg gjorde, det var fra min terminal, som da var koblet til ARPANODEN på Kjeller, så kunne jeg programmere, og programvareutviklingshjelpemidlene, de lå på en maskin i California. Så jeg kunne koble opp min terminal, som jeg hadde på kontoret, til via noden på Kjeller, kunne jeg koble opp til denne maskinen i California, ikke langt unna Los Angeles. Og der var det støtte både for e-post og så videre, men også programmeringsstøtte. Så da kunne jeg gjøre de endringer som jeg hadde behov for å kunne få utført de tingene jeg hadde sagt jeg skulle gjøre. Det kunne jeg da programmere i California via min terminal og ARPANET-et. Og når det var ferdig, så kunne det programmet linkes, og så kunne det lastes inn i den maskinen. Og så hadde jeg et annet program som kunne debugge. Da kunne jeg sitte på min terminal og utføre skritt for skritt de assembly statements som jeg hadde puttet inn. Og da var det enkelt å debugge og få det til å funke. Så dette er et eksempel på du kan si ressursdeling. Og selvfølgelig noe av det viktigste for meg, utenom den programmeringsstøtten, det var selvfølgelig e-post, å kunne kommunisere da med de andre som var med i dette arbeidet. Så kan vi jo spørre oss, hvorfor kom Norge med i denne utviklingen her? Det er egentlig en litt lang og komplisert historie. Men kort fortalt, så hadde egentlig ARPA, det var jo det forskningskontoret i det amerikanske forsvar, de ønsket å koble sammen aktivitetene på National Physics Laboratory i England med ARPANET. Enten koble de sammen, i alle fall at man ville samarbeide. Og dette var da politisk ikke mulig, for England hadde søkt om medlemskap i EU. Og som medlem av EU, så var de forpliktet til å fokusere på europeiske forsknings kalle konsepter og programmer. Sånn at det var fy-fy å samarbeide med det amerikanske forsvaret. Og det som da var kanskje en annen beveggrunn til at, eller argument, eller hva skal vi si, grunn til at vi kom med i det, det var at han som da ble min sjef på FFI når jeg begynte der, Yngvar Lund, han hadde hatt studiepermisjon et år på MIT. Og der traff han en person som holdt på med doktorgraden, som heter Larry Roberts, og de ble kjent med hverandre der, og Roberts ble da en del år senere leder av det ARPA-kontoret som fikk ansvaret for utviklingen av ARPANET-et. Så han var en, hva skal vi si, lederen av den utviklingen. Og siden han kjente Yngvar Lund, og man
hadde etablert NORSAR også med penger fra det amerikanske forsvar, det ARPA-kontoret. Og NORSAR hadde da en datalinje til USA på 2,4 kilobit. Det var svære greier, men det var jo så innmari dyrt også. Og den gikk, den opprinnelige linjen fra NORSAR, den gikk til England, og så gikk den over satellitt til USA. Men de her smarte folkene, de fant da ut at etter at den nordiske telesatellittstasjonen på Tandem var i sving i 71-72, så ville det bli mye billigere og at England koblet seg til, for de ville gjerne ha med England, men at England da koblet seg, fikk en datalinje til Kjeller, og derfra var det jo forbindelse med, via Tandem i Sverige til det amerikanske seismiske prosesseringssenter i Washington DC. Så derfor ble både i norsk sammenheng så ble Televerket og FFI invitert til å delta i dette samarbeidet. Og i første rekke for når det gjaldt Televerket så var det å delta i utvikling av satellittkommunikasjon. Man så delvis på grunn av det nordiske telesatellittsamarbeidet Norge Sverige at Norge burde være eller Televerket burde være interessert i videreutvikling av satellittkommunikasjon. Og man også så for seg kommunikasjon mellom båter via satellitt med land. Så det var her en så derfor ble de invitert. Televerket, de rynket på nesen og var veldig lite interessert i å delta i noe samarbeid. De, sånn som jeg oppfattet det. Og de, men de var etter hvert villige til å stille linjer etc. Til disposisjon, men selv å delta aktivt, det var de lite interessert i. Men FFI, der var da han som ble min sjef, som jeg nevnte, Yngvar Lund. Han deltok på en konferanse i USA, hvor ARPANET fortreffelighetene ble demonstrert. Og det tente han på, og når han da kom tilbake igjen, så fikk han gehør hos ledelsen på FFI at dette burde vi delta i, men ikke, vil du spørre om noe? Jeg har et lite spørsmål. Ja, vær så god. Er det lov å spørre underveis? Ja, da, det er ikke, jeg blir ikke sur for det. Du blir ikke sur for det? Nei, altså, jeg synes det var, den med England og EU-saken, den har jeg ikke hørt før. Nei. Det synes jeg var et interessant poeng. Så spørsmålet blir da, dersom Norge hadde stemt ja til EU i 72, hadde vi da ikke fått denne gloriøse posisjonen som vi nå da etter hvert fikk på internett? Jeg kan jo bare tenke, eller gjette. Jeg har jo ingen formening om hva som hadde vært mulig. Men hvis man ser på Televerket som sådan, så var de mer interessert i, du kan si, altså den internasjonale teleunions arbeid. Og det var veldig Europa-dominert. Og ISO-utviklingen var jo også veldig europeisk dominert. Og så jeg ville tro at og det var for så vidt det jeg delvis opplevde på i Televerket, at de fokuserte veldig mye på den europeiske delen, og var mindre interessert i ARPA-teknologien. Og vi husker vel også at i den tiden etter 68 så var det en enorm antipati mot alt som smakte av amerikansk teknologi. Sånn at jeg ville tro at det ville vært veldig vanskelig for Norge, men kanskje for FFI hvis de hadde blitt mer overbevist om at denne teknologien virkelig hadde noe for seg. Så kan det være. Men det her det blir bare gjetning fra min side. Men hvis jeg håper å si, går tilbake i historien og ser hvordan Televerket reagerte, så var det vel litt sånn som vi har i mange sammenhenger. Hvis ikke
hvis det ikke er oppfunnet her av meg, så er det ikke interessant. Og sånn var det litt med mange forskere, at det de var opptatt av, det var det de skulle gjennomføre, og alt annet, det var bare tull. Jeg setter det litt på spisen da. Så det som da var resultatet etter at Televerket på en måte sa nei, men var villig på et litt senere tidspunkt, etter mye mas fra blant annet Yngvar Lund, så stilte de, som jeg sa, linjer til disposisjon. Både over satellitten, en kanal over satellitten, og linje fra Kjeller til Tanum. Og linje fra Kjeller til England. Og det at Yngvar Lund da fikk gehør for denne teknologien, det var på en måte litt, hva skal vi si, jeg vil ikke kalle det motvillig, men det var, altså han fikk lov til å delta, men det var ikke noen ressurser bak det. Så det var på en måte, han var alene på det til jeg kom med i det arbeidet i 75. Sånn at det var egentlig, ja, det blir kanskje litt mye selvskryt, men det var meg som gjorde alt i negerarbeidet. Og Yngvar Lund var på en måte prosjektleder, men han var ikke utførende når det gjaldt teknologien. Det er ikke noen kritikk, for han gjorde en god jobb, men det var et problem for meg, egentlig, fordi at min bakgrunn er fysiker fra universitetet på Blindern, med spesialisering innen eksperimentell kjernefysikk. Og det ligner ikke så veldig mye på datateknikk, den gangen i alle fall. Så da jeg ble spurt om å delta i datakommunikasjonsutviklingen, så visste jeg jo egentlig ikke hva jeg gikk til. Jeg var veldig naiv og sa ja, men jeg visste egentlig ikke hva jeg gikk til. Jeg hadde sett noen datamaskiner, og jeg hadde programmert litt i Fortran og sånt noe, men ellers var det var min hele befatning med dette, så det var veldig spennende. Så i skal vi se om jeg, ja, det spiller ikke noen rolle. Dette er da, du kan si, ARPANET, slik det så ut i 73. Og det var en utløper, jeg kaller en tentakel, til Hawaii i vest. Og så var det en utløper fra en node i Washington, opprinnelig via England, til det her er feil skrevet. Det skulle ikke vært Aberdeen, men det skulle vært Tanum. For dette er det av den situasjonen som det ble senere, at man hadde satellittforbindelsen til Tanum, og derfra til Norsar, og så fra Norsar en undervannslinje, kall det, til London, til England. Ja, jeg skal ikke dvele veldig mye med datanett, men det var som sagt på i 60-årene så var det fire toneangivende personer. Det ene var Licklider, som jeg nevnte, som var delvis professor på MIT og delvis forsker på konsulentfirmaet Bolter & Aker Newman. I tillegg så var det tre andre toneangivende. Det var Leonard Kleinrock, som tok doktorgraden på MIT og ble senere professor på UCLA. I California, Los Angeles. Så var det en som heter Paul Baran, som var forsker på RAND Corporation. Det blir kanskje litt mye dette her, men jeg føler det er viktig å få med. Han var forfattet en del artikler som gikk ut på kallet resistente datanett, som i gåseøynene skulle være resistent datanett.
mot atombombeangrep eller andre typer angrep, sånn at nettet skulle fungere selv om noe av nettet ble slått ut. Og til sist så var det han, Donald Davis i London, som hadde utviklet et nettverk som koblet terminaler, eller som gjorde det mulig for terminaler å koble seg opp til en hvilken som helst datamaskin i dette nettet her. Og han, så liksom hovedprinsippet i dette er at disse røde tingene her, det er da nodene i nettet, altså er de, hver node skal ha forbindelse med minst to andre noder for å gjøre det resistent, så hvis det blir et brudd her, så vil rute teknologien i disse nodene her, de vil da observere at denne linja er nede, og at det blir fordelaktig å rute trafikken denne veien frem til, som tidligere gikk denne veien her. Og han, Donald Davis, han hadde da i sitt konsept, sin teknologi, så brukte han ordet datapakke, eller packet, som første person som virkelig brukte det navnet, og som ble da adoptert av alle andre. Og en sånn packet, det består da i grove trekk av et adressefelt, det vil si adressen til for eksempel denne maskinen her, nettverksadressen, så en identifikator som sa hvilken forbindelse hører denne respektive pakken her med, og hvilken sekvens ikke sant? Hvis alle disse datapakkene her hører med til den samme kommunikasjonen, så har for eksempel den som går herfra og ned hit, den er kanskje nummer 1, dette er nummer 2, dette er nummer 3, og så videre, som gjør det mulig da for en av maskinen å sette dette sammen til et hele. Så det var det jeg ville ha frem til her, at det er dynamikk i nettkonseptet, sånn at om det skjer brudd på en linje, eller at en node går ned, så berører det veldig lite av det andre i nettet. Og at ordet pakke, og at en annen fordel, eller en annen ting her, var at datalinjene, slik ARPANET var basert på i sin tid, eller det man tenkte, da var at disse datalinjene, hastigheten på de var ikke så veldig, veldig viktig. Men Donald Davis, han viste gjennom beregninger at jo høyere hastighet det er, jo større mulighet har du for multiplexing av mange datastrømmer. Så det var veldig viktig, og det ble da adoptert av de som da startet med nettverksutvikling. Hvis vi da ser på internett, hva er egentlig et internett? Jo, det er en sammenkobling av individuelle datanett. Og det var to herrer, Bob Kahn og Windsurf, som så på dette problemet her, og satte opp de grunnleggende krav man måtte stille til internett, altså sammenkoblingen av nett. Så det man sa, det er at et hvert nett skal kunne koble sammen med et annet nett. Ja, og at det ikke skulle være noen interne endringer som måtte gjøres i nettene. For ikke sant, det kan være et nett som er basert på ulik teknologi. Skal du da inn og endre på dette, så ødelegger du kanskje optimaliseringen. Og det var kravet, var at internt i nettet skulle ikke foregå noen, eller være nødvendig å gjøre noen endringer. Tredje punkt, internettet skulle være minst mulig intelligent, altså minst mulig komplisert, og det skulle ikke ha noen sentral kontroll, slik man hadde for eksempel i X25-nett og andre tilsvarende nett, så skulle nettet kunne fungere, bare du får installert nodene og bundet de sammen ved hjelp av linjer, så er nettet i stand til å konfigurere seg selv. Og et annet, for å gjøre da internettet enklest mulig, så vil jeg si at tapte pakker
som blir ødelagt på veien eller blir borte av andre årsaker, de skal da detekteres av egnesystemene, som da sørger for at det blir sendt om igjen. Og det gjør at nettet i seg selv blir veldig enkelt. Og jeg har bare illustrert her litt tre nett her, som er koblet sammen ved hjelp av det man nå kaller rutere, men den gangen kalte man det gateways. Og man kunne fysisk kunne dette være en maskin, men logisk så var det to deler. En del som var relevant eller tilpasset dette nettet her, og en annen del som var tilpasset dette nettet her. Og så var de to delene forbundet med en logisk eller fysisk linje. Så det er... Og opprinnelig da, når man holdt på med utviklingen av internettet, og hadde spesifikasjonen til det som da ble kalt TCP, som var... stod for Transmission Control Program. Da var det som i dag er IP, altså internettdelen, og det som er transportdelen, var den gangen integrert med hverandre. Men så man noen av disse som da var med i internettarbeidet. De var interessert i å overføre tale, digitalisert tale. Og kravene til overføring av tale har helt andre krav til pålitelighet enn rene data. Og det gjorde at de splittet opp den TCP-en i en TCP-del, altså en transportdel, og en IP-del, en nettverkstransporttjeneste. Og det var en av de tingene som da dukket opp etter hvert i dette arbeidet som vi var med i, at man måtte splitte opp den opprinnelige protokollen. Er det klart nok det jeg sier? Så det er, men det er bare fire spørsmål. Som sagt, i januar 75 så startet det fysiske arbeidet med utviklingen av internettteknologien. Og det var basert på den artikkelen med de kravene som Bob Kahn og Windsurf hadde skissert. Og det var et teamarbeid, 30 personer, det kan godt være at det varierte fra møte til møte, men totalt sett så vil jeg si at det var kanskje 40 personer som var involvert, ikke kontinuerlig, i dette teamarbeidet her så var det da fra Norge to personer, det var meg og Yngvar Lund. Fra England så var det 4 personer, og resten var fra ulike forskningsinstitutter i USA. Og som vi hadde møter 4 ganger i året, 3 i USA på forskjellige steder, og 1 i Europa, vekselvis i England og i Norge. Og disse 30-40 personene, de fokuserte da på ulike aspekter av internettteknologien. Og dette er det som vi var involvert i. Det var rett og slett å lære internettteknologien, gjøre målinger for å se hvor godt fungerte det. Vi var med i utvikling av pakkeswitchet satellittkommunikasjon, hvor det var 3 jordstasjoner som var med i dette. Det var Tandem i Sverige, det var Gunhilly i England, og det var på østkysten av USA, jeg husker ikke nå helt hva den het, hvor man eksperimenterte med pakkeswitchet satellittkommunikasjon. Og, var dette formalisert i noen organisasjon?
Eller var det litt sånn ad hoc mellom forskningsinstitutter? Det var veldig ad hoc. Men ikke sant, det man på gjorde, det var jo at man forpliktet seg. Ikke sant? Det kan godt være at Ingvar Lund forpliktet seg til noe, jeg til noe. Men og sånn var det for alle de andre, så man lavde konstellasjoner, ikke sant? Hvis kanskje dette her med målinger over internettet for å se på ydeevne, så var man sammen med institusjoner både i England og i USA. Men det som da var og i andre sammenhenger, satellittkommunikasjon, så var det andre grupperinger som man var del av. Og når det gjaldt taleoverføring, som var en del av mitt arbeid, det var, ikke sant, da var det helt andre folk igjen. Men alle var med i liksom den menigheten på 30-40 personer. Og men det som da var, du kan si, jeg vet ikke om det er en helt riktig måte, analogi, men det å være med i dette teamet her, med min bakgrunn fra kjernefysikk, det var ikke noe lett. Det var på en måte som å være med og løpe 10.000 meteren, men du var aldri helt i fronten, men du strevde felt for å holde følge med de andre. Det var krevende, men samtidig veldig inspirerende. Og vel, for å skryte litt av meg selv, så fikk jeg gjort en god del. Så det var sånn sett hyggelig å tenke tilbake på. Men jeg skal prøve å ikke være alt for selvdiggende. Men det var ikke så veldig mange andre fra Norge som gjorde du kan si, negerarbeider. Det var stort sett meg. Men av og til så var det vernepliktige studenter som var et år på FFI, og noen av de var med i dette arbeidet da, i form av simuleringsanalyser og kanskje litt utviklingsarbeidet, men det var stort sett meg som gjorde mye av negerarbeidet. Frem til 1983 så kan vi si at denne klikken her var en lukket menighet. Det var forbeholdt institusjoner, og i store trekk så var det universitetsinstitusjoner, eller altså avdelinger, forskningsinstitutter og så videre, men de hadde da forsvarsoppdrag, de fikk penger fra ARPA, og de som da ønsket å koble seg til dette, de måtte da ligge på knærne for ARPA, og får jeg lov å være med, og så ville ARPA spørre, ja, hva kan du bidra med? Sånn at det var en nødvendighet at man stilte både ressurser og kompetanse til rådighet og bidro med et eller annet i dette. Så i 83, da var, eller i, som jeg sa, i ca. 1980, så var internettprotokollen ferdig utviklet, og den ble foreslått som standard for det amerikanske forsvar. Og den ble akseptert som en standard i 82. Resultatet av det var at alle maskiner som var tilkoblet ARPANET-et, de fikk streng beskjed om at nå må dere gå over til TCP/IP og protokollhierarkiet. Og dere har et halvt år på dere. Så det var en intens aktivitet for å legge om programvaren. Og det som da skjedde, det var at den delen av ARPANET som inneholdt de sivile. Da du sier at internettprotokollen var ferdig i 1980 cirka, er den da sånn som vi kjenner den fra IPv4.3 i dag, eller var den veldig annerledes? Nei, det er omtrent sånn så som IP versjon 4. 32-bits adressering. Ja, det er fortsatt. Så den, man er jo kanskje gradvis
ikke gått over. Jo, ja, noen har gått over til IP versjon 6. Ja, men det er jo en stor overgang, men altså, ja. Det vil si at fra liksom versjon 1 til versjon 4.3 så var det ikke så noe endringer på. Nei, det er bare minimale endringer, sånn som jeg har oppfattet det. Det er jo det flotte Windsurf-sitatet om at han mente at 32-bit burde være nok for testingformål. Ja, ja, men ikke sant? Det er jo det som er det store problemet når du skal prøve å spå inn i fremtiden. Så er ditt utgangspunkt, det er dagens situasjon og erfaring. Og når man kom til at 32-bit var tilstrekkelig for adresse, så tenkte man jo ikke globalt. Televerkene vært en del av dette, så hadde de tenkt vi må ha globale adresser, så de hadde hatt, ja, jeg vet ikke hvor mange bit de tenkte, ja, men da hadde de, det hadde de gjort fra dag 1, mer eller mindre. Men vi har jo levd med 32 bits adresser frem til nå, men det er selvfølgelig mange intrikate funksjoner i tillegg for å kunne utvide, få flere med enn det som er gitt av de 32 bitene. Men i alle fall det som da var resultatet var da at nettet ble splittet i to deler. Den delen som inneholdt de sivile institusjonene, den ble overtatt av National Science Foundation, og den ble da etter hvert åpnet for alle som drev med forskning. Ikke bare data- eller informatikk-relatert forskning, men det kunne være innenfor medisin, biologi, kjemi, hva som helst. Bare de drev aktiv forskning, så var det, og til og med bedrifter med egne forskningsavdelinger hadde ikke noe problem å henge seg på her. Og alle militære institusjoner, det ble jo etter hvert noen inkludert i ARPANET-et, de ble da samlet i det man kaller MILNET, og så hadde man en brandvegg mellom den sivile delen og den militære delen. Og de brandveggene, det var fire rutere. Så det var det første eksempelet på hva skal vi si, ja, dagens brandvegg-type. Ja, ja, er MILNET også, var på det tidspunktet MILNET også V4? Og, ja, alle maskinene før det var splitting, alle maskinene i dette konglomeratet ble beordret, konvertert til TCP/IP og resten av protokoll, altså tjenestene. Og når det var gjennomført, så ble nettet splittet opp, slik at man fikk den militære delen med brandvegg mellom seg og ARPANET-et. Og den brandveggen var jo veldig enkle saker, men det var slik at satt du som terminalbruker inne i MILNET-sfæren, så kunne du koble deg i prinsippet opp til enhver maskin, både innenfor MILNET og i det som da ble fortsatt kalt ARPANET. Mens satt du i ARPANET på en terminal, så kunne du ikke komme inn i MILNET. Så det var, dette var da hele vitsen med den brandveggen. Det var fire brandveggmaskiner, og men hvor effektive de var, det vet jeg jo ikke, men det var ikke så mange hackere på den tiden heller, så sånn sett så gikk det vel ganske bra. Og som vi har sett, så i 93, eller du kan si 89-80, så ble kallet web-teknologien utviklet på CERN, og den første kommersielle web-tjenesten, den var tilgjengelig i denne perioden her, 2-3-94. Og samtidig så ble internettet, altså den sivile delen, den ble åpnet for kommersiell bruk. Og den webtjenesten som da ble kommersielt tilgjengelig, den gjorde at det ble en eksplosjon i interessen for internettet. Alle ville da være med, for alle så hva webtjenesten og andre
funksjoner kunne gjøre for både bedrifter og institusjoner. Så det var en enorm, hvis man ser på kurver over trafikkvolumet, så er det går rett i himmels som børsen når det er noe som er spennende. Det som jeg også kunne tenke meg å nevne her, det er at det var jo en viss konkurranse mellom Europa og USA. Og den måten amerikanerne utviklet ting på, som var det vi erfarte i dette samarbeidet, det var at man satt ikke og utviklet konsepter teoretisk, man hadde ideer. Dette ble implementert og prøvd ut i praksis, og så raffinerte man det, gjorde ytelsesmålinger, etc. Så det var hele tiden en sånn syklisk utviklingsprosess basert på tenking og eksperimentell erfaring. Og det gjorde da at når man da var, hva vi kaller, var ferdig, så visste man at de ulike protokollene de funket. Mens hvis du ser på Europa, er det mulig at jeg har en veldig naiv oppfatning av hvordan det foregikk. Så dere får meg unnskyld da, men det var i hvert fall det som vi på en måte opplevde. Det var at Europa, der var det veldig mye akademikere som var med i utviklingen av kommunikasjonsstandardene. Og det gikk i sånne sykler på 4 år. Og så det var masse møter, og ikke sant, man teoretisk kom frem til protokoller. Og så i slutten av en sånn 4-årsperiode, så ble det holdt avstemning og eventuelt bevedtatt. Og en god del av de standardene, de hadde veldig mange opsjoner, fordi at det var sterke aktører med i dette arbeidet her, blant annet IBM. Og sånn at når man da hadde fått vedtatt noen standarder, så skulle det utprøves i praksis. Og der hadde man ikke de hjelpemidlene man trengte, fordi man hadde lagt alt som hadde med den praktiske utprøvingen, lagt det på hylla til standarden var utviklet. Så hvis jeg bare tar et eksempel på noe, så er det navn til adresse man ønsker å bruke. Hos mennesker ønsker å bruke navn på maskiner, og ikke 32 bits tallverdi. Og det gjorde at det var fryktelig vanskelig å teste ut disse her ISO-standardene. Og da, for å bygge bro over dette, så hadde man workshops for å prøve å definere hva skal vi bruke av de ulike opsjonene som ligger i protokollene, og hvilke tilleggsstøttefunksjoner er det vi trenger. Så det tok veldig lang tid, og det er noe av det som gjorde, tror jeg, at Europa tapte fullstendig overfor USA når det gjaldt internettstandarden. Og det er så dette er et element i den forklaringen. Det andre er jo at USA lå et hestehode foran Europa når det gjaldt funksjonerende standarder, fordi det var alt implementert under Unix eller DEC operativsystem eller hva det måtte være. Og da når Europa kom med sine standarder og forlangte at DEC eller Motorola eller hvem det måtte være skulle implementere og prøve ut de europeiske standardene, så sa amerikanerne, ja, men da må dere betale for det, og det hadde man ikke råd til. Så det var, eller det gjorde man ikke, og det var etter min mening de to argumentene som gjorde at internettprotokollen, slik den har blitt utviklet, er den som seiret i denne kampen. Og bare for å ta et problem med de europeiske standardene, så var de fulle av opsjoner, så man hadde workshops på 1 år eller 2,
for å prøve å finne ut hvilke av de opsjonene skal man bruke i IP, i TCP og i andre protokoller. Og så da man da var ferdig og funnet ut, nå skal vi bruke det og det og det, så ble protokollene mer eller mindre helt analoge med TCP/IP. For det var det man hadde erfaring fra og visste at det funket, og det var det man da endte opp med. Så det var ikke så veldig mye å skryte av. Bare litt om, ja, skal vi bare se her. Jeg skal ikke trøtte dere alt for lenge, men det er, jeg har lyst til å nevne litt om kalde norske milepæler. Det er vel ja, en del av mine resultater, for å si det slik. Den maskinen som jeg fikk å leke med på FFI, det var en SM3-maskin utviklet av Kongsberg. Og den hadde ikke noe operativsystem. Den hadde vel en disk, men ikke noe programvare som gjorde at du kunne lagre ting på disken. Den måtte du jo skrive selv. Men jeg klarte i alle fall å få, ved hjelp av en hardware-person på FFI, fikk jeg denne maskinen koblet til ARPANET-noden på Kjeller, etter en god del strev. Og sånn satt litt på spissen, så i gåseøyne så kranglet hardware-mannen som hjalp meg, og jeg, han sa det er min feil, og jeg sa det er hans feil. Og på den måten ble vi var gode venner, så det var ikke det som var problemet, men det var en måte å debugge og finne ut hvor er det feilen sitter. Er det noe jeg har gjort, eller noe du har gjort? Og så vi kom i mål. Og da gjorde jeg en del målinger som for å repetere hva andre hadde gjort i USA. Så jeg kunne vise til at den tilkoblingen vi hadde gjort her, den funket. Men det må vel ha vært andre norske maskiner på? Hvis Norsak kom med i 72? De hadde fra sin maskin en datalinje. Ja. Til USA. De var ikke på nettet, men meningen var at de skulle komme på nettet. Men det var mange år etter at dette hadde skjedd. Ok, så de hadde en datalinje i 72, men ingen datamaskiner på? De hadde en datalinje på 2,4 kilobit. Men hva brukte de den til da? Overføre seismisk informasjon fra det kalde registreringssentralen på Kjeller. Men da var det en terminal da? Altså man satt og punchet, var det sånn? Nei, det var, altså det var, de hadde to eller tre IBM-maskiner, og den ene av disse som da prosesserte seismisk informasjon, okay. I Norge, den var som altså ble sendt over til Washington DC, hvor denne, det seismiske senteret var, det skal jeg ikke si, men dette var, NORSAR ble jo etablert for at vi lå ikke langt unna Russland, og det var for å overvåke at atombombeprøvestansavtalen, at den funket, at ikke noen brøt den. Det var hele opprinnelsen, så vidt jeg kan skjønne, til at NORSAR ble opprettet med siden. Ja. Men bare derfor, så NORSAR hadde en IBM-maskin som sto på, eller to, en eller to? Ja, men den sto ikke på noe nett. Den var koblet til en ren datalinje, ja, okay. For, ikke sant, på 2,4 kilobit. Okay. Det var ikke noe nettverk, annet enn at det var antagelig en IBM-maskin i andre enden, ja. Og at de hadde en eller annen protokoll for overføring, men det var så ikke noe. Så tildeling? Ja. Så var denne her utviklingen av SatNet, det var også en veldig interessant sak. Det ble installert en node, en SatNet-node, kalt SIMP, i Tanum, med tillatelse fra Televerket. Og med den hadde man ulike, kalde algoritmer for å dele satellittkanalen mellom de ulike jordstasjonene som var koblet til, det vil si de tre som var koblet til i startfasen. En i England, en i Norge, eller Tanum, og i USA. Så kom det noen
i alle fall en node til i Tyskland på et senere tidspunkt. Men det ble aldri noe ut av så langt jeg har observert. Så det, dette var, her var det all implementering, det ble gjort av amerikanerne. Men alle målingene, det var jeg med på. Ikke det at jeg er ansvarlig for alt, men målingene. Og han som nå er professor i Trondheim, Finn Arve Augusten, han gjorde en del simuleringer av ulike algoritmer for deling av kanalen mellom ulike jordstasjoner. Og det var ting som man da kunne verifisere eksperimentelt, en del av det i alle fall. Og den utviklingen, den var da over i 79, og så ble satt i operativ prøvedrift. Det vil si at den skulle koble sammen oss i Norge med den amerikanske delen av internettet. Og det gikk en stund, men så kom det landbaserte linjer som var mye mer effektive. Og det fjerde som jeg var med på, det var eksperimentering av tale, digitalisert tale. Og det var da jeg brukte programmeringshjelpemidlene i California for å programmere den maskinen som sto i mitt naborom. Ja. Det som det kan vi komme tilbake til straks, men jeg hadde et kaldet studieår i USA 79-80, og hadde ønsket å være der lengre, men FFI ville absolutt ta meg tilbake igjen. Jeg har ikke skjønt hvorfor, men FFI var da ikke veldig tent på internettteknologien, og når jeg da kom tilbake igjen, så satt jeg på mitt kontor og hadde det rimelig bra, men jeg satt liksom i en krok og jobbet for meg selv. Ingen andre var interessert i det. Så det var litt skuffende, og til slutt så jeg prøvde å få med Televerkets forskningsavdeling på Kjeller, og de inviterte meg da til å heller begynne på Televerkets forskningsavdeling. Så jeg sluttet på FFI og begynte i Telenor forskning i august 82. Og da trodde jeg at i og med at jeg var invitert over, at de skulle da, der skulle forskerne være veldig begeistret for å gå inn i arbeidet med den teknikken. Men enten jobbet de med X25, eller så jobbet de med ISO-standarder, og sa da at TCP/IP, det var et blaff. Det er et år eller to, så er det borte. Så det var kun én person som var interessert i å delta, og han implementerte da en router, eller en gateway, som gjorde det mulig for oss å koble informatikkinstituttene ved Universiteten i Oslo, Bergen og Trondheim, og senere tror jeg også Tromsø kom med i det, og disse var da datalinjen som forbandt de med hverandre. Det kunne jeg bare bestille av Televerket, for jeg var en del av Televerket, og da hadde de ledige linjer, så kunne jeg bestille både 1 og 2 og 3 og 10 linjer, det spilte ikke noen rolle. Og så hadde han, kompanjongen min, utviklet en ruter, som egentlig var basert på en amerikansk ruter, som da ble modifisert nå. Så jeg hadde da gleden av å ha et antagelig det første internettet utenom USA, eller internettdelen utenom USA. Og dette var da operativt frem til 86-87. Da ble dette erstattet av Uninett, som da forbandt, eller skulle, hadde som mål å koble alle høyere undervisningsinstitusjoner i Norge sammen. Og de gikk da sammen med Sverige
Sånn at sentralen, det synes jeg var litt skuffende, siden vi hadde gjort mye arbeid i internettsammenheng, så var det Sverige som klarte å, jeg vil ikke si ta innersvingen, men de var mye raskere til å ta beslutninger enn det Norge var. Så Nordunet fikk da sitt kalde senter i Stockholm, og så den norske Uninett, eller Uninett-delen, da ble koblet til denne, jeg vil ikke kalle det sentral, men det er knutepunktet i Sverige. Også fra Sverige, fra Stockholm, så gikk det da datalinje i første rekke ned til Nederland, og senere også til USA. Ja, det der jeg tror jeg bare hopper over. Det var ikke så veldig spennende, men jeg kan bare si litt om ting som... ja, det som jeg tenkte jeg skulle bare... Det er litt sånn, hva skal vi si, ting som er morsomme å tenke tilbake på. I 83 så... var det en som heter Mark, det spiller ikke noen rolle, men hans far var sikkerhetssjef på en, jeg husker dessverre ikke nå hvor det var, men det var han var i alle fall sikkerhetssjef og var ansvarlig for datasikkerheten i den institusjonen hvor han jobbet, og han hadde da sommerjobb der og lærte en del triks. Og det han da gjorde, det var rett og slett å lave en orm. Den ødela ikke informasjon, men den smittet fra maskin til maskin. Og når dette her hadde pågått en stund, så vil det si at du hadde kanskje i din personlige maskin, eller din maskin, så hadde du kanskje 20-30 ormer som brukte opp all maskinkapasitet. Og sånn var det på alle maskinene, eller veldig mange maskiner i USA, de gikk nedenom hjem fordi at de ble overbelastet av denne ormen som han her hadde pønsket ut. Og da ble jeg, skal vi se om jeg har det her, jo. Da ble jeg oppringt fra noen kolleger i Boston som sa at du må trekke ut kabelen som forbinder Norge med USA. Internettmessig. Og det som da var det som er artig å tenke på da, det er jo at VG lagde et voldsomt nummer ut av dette her. Og selvfølgelig Aftenposten også, litt i ettertid. Men VG hadde fått det til, de hadde tydeligvis vært på en eller annen pressekonferanse i USA, og hadde oppfattet at denne Mark, han gutten, hadde da stjålet informasjon fra militære maskiner i Norge. Det var voldsomme greier. Og det som da var egentlig essensen i det der, han hadde sannsynligvis vært inne på min maskin, men det var alltid kun den maskinen han kunne komme inn på. Hadde ikke noe med det du kan si militære maskiner på FFI eller på NORSAR og så videre. Så det var et voldsomt oppstuss av journalister og sånt noe. De ikke bare skulle ha intervju, men de skulle snoke på alt mulig rart. Og så dette er jo da det som symbolet på min store innsats å trekke ut kabelen. Så det var i grunnen veldig artig å tenke på. Så gikk det noen år. Skal vi se, mulig at jeg nå rotet litt fram, men det var to sånne, det siste som jeg viste der, det angrepet det var egentlig 88, ikke 83, men 88. Så det er også noe som er hyggelig å tenke på, det er at i internettutviklingen startet i 75,
Og man hadde 30 års jubileum for oppstarten i 2005. Og det var da en... dette er presidenten på Stanford Universitetet. Dette er Vinton Cerf, en av internettets fedre. Det er han og Bob Kahn som er de guruene når det gjelder opphavet til internettet. Og dette er presidenten på Stanford Universitetet, og dette er da meg som ble i denne situasjonen kalt frem for å bli tatt bilde av. Og det som dere kanskje ikke ser her, men det er tre norske navn på denne plaketten her, en bronseplakett. Det er Dag Belsnes. Han var da tilfeldigvis, kanskje, på Stanford i Windsurfs gruppe da internettutviklingen startet. Han var der i 75. Og så er da de to personene på FFI, Yngvar Lund og meg, det er de som står her. Det er da de tre norske navnene på den plaketten som da står i inngangspartiet til Microsoft-gründeren, som har vært med å subsidiere informatikkinstituttet på Stanford. Skal bare se hva som kommer etter her. Ja, dette er plaketten, men det er så den er da montert i inngangspartiet. Og dette er, ja, det behøver jeg ikke si noe mer, men i hvert fall, dette er da Windsurf. Her, ja. Og dette er informatikkinstituttet, så den plaketten er, dette er inngangen, er plassert i inngangspartiet her i stedet. En ting som jeg også gjerne vil nevne, det er at SRI International, som opprinnelig var en del av Stanford Universitetet, de startet veldig tidlig med utvikling av mobil kommunikasjon. Så dette er det de kaller en breadstruck. Så dette er de personene som var med i den utviklingen av den, det som vi kaller packet radio. Teknologien som vi ser her, Windsurf er her, Bob Kahn står der, og de andre her, de er kolleger på SRI International, hvor jeg var et år. Og ja, dere ser jo at det er meg som er her, og dette var avdelingslederen Donald Davis med danske aner. Så det var veldig, jeg kan huske jeg var med på en del sånne kjøreturer med denne bilen her. Man kjørte opp og ned til, fra Palo Alto og til San Francisco og tilbake igjen. Og hele tiden kunne man da kommunisere radiomessig, eller pakkeradiomessig. Da hadde man montert på ulike fjelltopper, basestasjoner, som bilen da var i kontakt med. Og så der var det også en spennende utvikling. Windsurf sa jo at hver gang det var en demonstrasjon av den bilen, så ble han bedt om å bli med fordi at pakkeradion forstyrret høreapparatet hans. Ja, ja. Så han innså med en gang når systemet hadde krasjet, og kunne da diskret trykke på reset-knappen før noen andre hadde lagt merke til det. Ja, ja da, det er nok... Nei, han hører dårlig, og kona hans er helt døv, men har fått sånn implantat i øret. Så jeg var på en sånn jubileumssammenkomst i London, og da kunne jeg prate med henne som helt normalt. For da hadde hun et halvår eller et år før fått et implantat her, som sto i kontakt med ulike sensorer, eller du kan si nervesensorer inne i øret. Så hun gjorde det helt normalt. Skal vi se nå, da tror jeg i grunnen at jeg er... Kanskje jeg skal bare vise dette også. Det var
2007. Da var det 30 år siden den første internettdemonstrasjonen ble foretatt. Det var da mellom pakkeradio som ett nett, det var ARPANET-et, eller ja, ARPANET-et, og det var satellittnettet, pakke, altså SatNet. De tre nettene, der ble demonstrert kommunikasjon fra en kall det en militær installasjon, eller en sånn brødbil, til, og da gikk kommunikasjonen fra den over pakkeradionettet inn i ARPANET-et, over ARPANET-et til østkysten, derfra via satellitt, pakkeswitchet satellittkommunikasjon, til Tanum, via Norsar til London, og tilbake igjen til Norsar og til Tanum, og tilbake igjen til USA. Så det var den første demonstrasjonen, og det ble feiret da på Computer History Museum, som ligger i Mountain View, litt syd for Palo Alto. Og da var jeg med som paneldeltager, men jeg kom praktisk talt ikke til ordet. Jeg er nok en litt beskjeden herremann, som de fleste som kjenner meg vet. Dette var hun som var moderator. Og de andre her, de var så pratsomme at det ble faktisk alt ikke noe tid til meg. Jeg tror jeg fikk sagt en setning eller to, det var alt. Mens hun her, Ginny Strassesvar, hun jobbet da i det her konsulentfirmaet BBN i Boston, og var den som implementerte gateway, eller ruter, delen. Da tror jeg at jeg sier at nok er nok. Så kan dere bare spørre. Jo, et kort spørsmål. Er det riktig å si at, Norge da var det første, kanskje litt barnslig, men var Norge det første landet utenfor USA som var tilknyttet ARPANET? Ja, det var det. Det er helt riktig. Og altså, i en viss periode så skrøt man at Norge var 20 sekunder før London. Men det er bare tull. Det var 2 til 3 måneder. For den noden på Kjeller ble installert og operativ først i juni 73. Og i september samme år så ble noden i London, den ble da operativt tilkoblet via en linje til Norsar og derfra til Tanum. Så vi var, hvis det skal være sånn veldig påståelig, så var vi da 3 måneder før London. Så til å begynne med aller først, så gikk trafikken fra bakkestasjonen i USA til Tanum, så til Norsar, og så via landlinje til London? Ja. Altså landlinjen gikk over land i Norge, og så gikk den under Norskehavet selvfølgelig, til England, og derfra på landlinje til University College i London. Mm-hmm. Det som hvis en, ja, bare spør hvis det er noe. Det som jeg liksom i ettertid har syntes er litt beklagelig, det er at den norske innsatsen har jo vært, jeg vil ikke si null, men har vært en hardt arbeidende person. Vi kunne ha gjort mye mer ut av det hadde vi vært 3-4 stykker. Det hadde vært mye mer inspirerende, og vi hadde kunnet gjøre mye mer enn det vi har gjort. Så det er det jeg synes er litt synd, men sånn er det. Det er ikke det jeg gråter ikke, men ja. Ja, altså, mange av disse amerikanske universitetene, de sikret seg på den tiden store klasse A-nett. Det var ikke noen sjanse for at Norge kunne fått seg et stort A-nett da, i denne sammenhengen, og liksom sikret seg ting når internett gikk på luften. Nei, vel, altså jeg, nå må jeg jo si at akkurat det har jeg ikke tenkt igjennom, men i alle fall sånn som jeg opplevde det, jeg sa FFI, de hadde ikke ressurser å putte inn. Jeg skjønner det i ettertid, men det er veldig beklagelig at de ikke kunne fatte nok interesse for det til at vi kunne være noen flere personer.
Når det gjelder Televerket, så var de deler av de var fokusert på X25. Det er kanskje et lite sidesprang dette her, men på X25-problematikken og på ISO-standardene som de deltok i utviklingen av. Så de aller fleste som jeg var i kontakt med, de var ikke interessert i. De trodde ikke noe på den teknikken her. Og skulle man tro på noe, så skulle det være ISO-standarder. Og det vil da si at det var bare noen få personer som var aktive i denne prosessen her. Og når du da sitter, ikke sant, i et hjørne alene, så er det, du blir ikke fullt så kreativ som man kanskje kunne vært hvis man hadde vært fler. Og som kunne liksom sparket hverandre litt i baken og kunne fått mye mer ut av det. Så jeg tror ikke vi kunne ha sikret oss noe mer før Uninett kom på lufta i 87. Og som jeg sa, at på en måte så var Uninett, de gikk i samarbeid med Sverige, sånn at liksom hovedkrumtappen i det samarbeidet, altså den skandinaviske tilkoblingen, det var fra Sverige og til europeiske land og til USA på et senere tidspunkt. Da først tror jeg at man kunne ha kanskje krevd noe mer, altså at de og de adressene, de ville ha tak i. Men ellers så tror jeg ikke at det var noen tanker i det hele tatt. Og ikke sant, når vi ser på den adressestrukturen som ligger i IP versjon 4, så er det 32 bit. Og det bare sier noe om at de som da utviklet TCP/IP den gangen, de hadde jo ikke det minste idé om at dette skulle dekke liksom hele kloden. Og da, ikke sant, trodde man at 32 bit, det rekker veldig langt, men sett med dagens øyne så er det jo en langt fra en tilfelle. Og ikke sant, den gangen man startet utviklingen av internettet, så var det ca. 150 datamaskiner tilkoblet ARPANET. Og kanskje til sammen 5-6 tusen brukere, kanskje 10 tusen, men i alle fall ikke mye mer. Og nå er det i internettsammenheng er det vel bortimot 2 milliarder, hvis ikke mer, som har tilgang til internettjenestene. Så det er jo en enorm utvikling som har skjedd på ganske få år. Kan du si litt om Internet Society og den norske avdelingen som du var med å starte opp? Det tror jeg ikke jeg klarer å si noe særlig om. Jeg var med på en del møter. Dessverre så tror jeg det ble en god del prat, for å si det sånn. Og det var ikke akkurat det som kanskje lå mitt hjerte nærmest. For det var mer en organisatorisk opplegg. Det er ikke for å kritisere noen, men det harmonerte ikke så veldig mye med mine egne interesser. Så du kan heller si at det var min feil at jeg ikke gjorde mer ut av det. Men jeg var med i det et år eller to, og ble vel ført opp som leder av Ishockey Norge, men det ble i alle fall ikke noe særlig mer ut av det. Og i og med at Uninett på en måte tok over, så var det naturlig at det var de som hadde den fornødne kompetansen og interesse av det man kunne bidra med i Internet Society. Men det er sikkert en ting jeg kunne gjort atskillig mer ut av, vil jeg tro. Men det ble bare ikke noe ut av det.
Ingen flere spørsmål? Nei, da setter vi punktum. Takk, takk. Ja, sier jeg takk til deg. Det var mye spennende her fra internets begynnelse. Jeg husker jeg så den overskriften der hvor du dro ut den kabelen, tror jeg så den gangen den kom, men eller, i hvert fall har jeg sett den før et eller annet sted. Ja da, den har vært kjennet. Ja. Ja, det er selvfølgelig moro å ha vært med på det. Det er det, men det er ikke sant, det blir fremstilt som at jeg har reddet den norske dataverden, og det er selvfølgelig moro, men det er ikke noe substans bak det. Så det er, men det er riktig nok, jeg dro ut kabelen, det gjorde jeg. Men det var ikke mange maskiner i Norge som ville blitt skadelidende om den kabelen var blitt sittende i. Men, det er i hvert fall ting som er moro å tenke tilbake på. Ja, takk skal du ha. Jo. Ok, da er det vel ikke annet å gjøre enn å pakke sammen. Mm.